De fleste av dere har helt sikkert lagt merke til at når dere blir stresset, så har dere en tendens til å løfte skuldrene opp etter ørene. Eller kanskje så gnisser dere tenner I søvne. Eller kanskje så biter dere sammen kjevene. Men har dere tenkt på følgende? Hvor har dere tunga bakke seg? Legg merke til det. For veldig mange driver å presse tunga opp I ganen. Og hvis vi repeterer en sånn øvelse over lang tid, så har vi en tendens til å legge oss til uvaner. Det vil si at vi automatiserer inn mønster, enten de positive eller negative for oss selv, spiller ingen rolle. Og da repeterer kroppen det på autopilot gang etter gang etter gang. Og kroppsspråk, det veldig mye forskjellig. Hva tenker dere om meg nå? Bare bøyer skuldrene mine litt. I forhold til at jeg reiser dem opp og løfter hendene litt. Så ser dere at dere får et helt annet inntrykk ut av meg. Ikke sant? Og kroppsspråk, vi kommuniserer med kroppsspråk hele tiden. Og det som veldig interessant, det det at hvis vi går og presser tunga opp I ganen, så går faktisk alarmen opp I hjernen. Dang! Han slår seg på. For hjernen driver å skanne omgivelsene hele tiden etter mulige farer. Og ser noe som ligner på noe som farlig, eller noe som ligner på noe som ligner på noe som ligner på noe som farlig, så tar han ingen sjanser. Han reagerer. Utfordringen for det moderne mennesket I dag det at det her alarmsystemet til hjernen faktisk akkurat like enn som det var for tusenvis av år siden, da vi hadde farlige dyr I rundt oss. Men det en utfordring for det moderne mennesket at denne stressfunksjonen slår seg på rimelig ofte og har en tendens til å være alt for overdimensionert I forhold til det vi faktisk har behov for. Og det interessante at hjernen han reagerer på fysiske skader. Vi blir utsatt for et eller annet fysisk. Det kan være solbrenthet, det kan være et eller annet som blir tømt på huden. Eller det kan også være mentale ting som vi påføres. Det kan være verbale ord, for eksempel. Men det kan også faktisk være sånn at bare tanken på noe spuker oss ut. Og dette med kroppsspråk faktisk noe som vi har I oss helt ifra naturens side. Jeg kjenner en blind mann, og når Norge vinn på sportsrevyen, så strekker en hendene opp som et symbol på glede og suksess. Men fyren har jo aldri sett noen andre strekke opp hendene, fordi at det har bestandet vært mørkt I hans verden. Men han gjør det helt intuitivt, så det noe vi har med oss ifra vi små. Og små unger, små babyer, Det første de responderer på, det faktisk et smil. Og dere har sikkert lagt merke til besteforeldre og foreldre som bruker masse spennende grimaser og kroppsspråk for å få respons fra en baby. Men det interessante at opp igjennom barndommen så skjer det noe interessant. For vi begynner å korrigere adferden til ungene. Vi begynner å plukke til dem litt sånn forskjellig. Så etter hvert før ungene egentlig vet ordet av det, så de vært minikopier ut av de voksne. Fordi at de voksne, de skal jo være rolig, de skal være behersket, de skal ikke ta så mye plass, så vi liksom former ungene inni det der. Og da de rett og slett minivoksne. Hva tenker dere om meg nå? Når jeg gjør sånn her. Sånn, får jeg sånn sinnerynke I panna. Og da snakker vi ikke om den rynka som folk får når at de blir gamler.
Det er liksom en rynke som kan ha hengt seg opp fordi at vi har gått og rynket panna over lengre tid. Og et sånt type mønster, det er faktisk, altså det påvirker hvordan du kommuniserer med folk rundt deg, hvordan de ser på deg. Og alle som har vært på et intervju vet at når du skal helse I hånda, så tar du et fast grep. Du tar aldri en slapp, en skikkelig sånn slapp tanngrep. Du helser ordentlig I hånda, for da gir du en helt annen inntrykk av deg selv enn det motsatte. Og herre med stress, det faktisk utrolig interessant, fordi at folk... De går rundt og stresser mye mer enn det de klar over. Og hvis du går rundt og presser tunga di opp I ganen over lengre tid, så har du faktisk automatisert inn et mønster, og alarmen har stått på så lenge at man kan bli skikkelig utmattet ut av det. Man kan rett og slett bli steikefri for energi. Det fullt mulig bare ved å gå og presse tunga opp I ganen. Og det ikke så mange som klar over. Og herre, med smil faktisk noe av det mest effektive for å virkelig fortelle kroppen din at du har det bra. For hvis jeg putter en penn I munnen på det her viset, så går rett og slett munnen min oppover, og da har vi automatisert inn en adferd som gjør at hjernen skjønner at her styggartig, sant? Her trivelig, smil betyr noe positivt, og hjernen produserer enda mer ut av de her gode, fantastiske, deilige hormonene vi trenger for å ha det godt I livet. Så trenger dere å komme fort I godt humør, Så putt I pen I munnen, sett med den der noen minutter, og legg merke til hva det som skjer. Det komplett umulig å unngå å komme I godt humør. For dere ferdigprogrammert allerede, hjernen deres vet allerede at når dere smiler, får opp den, da dere på plass. Bruk penna, det kan du gjøre uansett hvor du sett på kontoret, uansett. Bruk den. Det et kjempetriks. Og til slutt så vil jeg bare si til dere alle sammen at tillat dere selv å bruke kroppsspråket deres. Ta tilbake noe av den der barnligheten vi hadde som unger. Det noen som har plukket dere til dere for mye, så ta tilbake kroppsspråket deres. Tør å uttrykke dere med kroppsspråk. Senk ned kjeven, slepp ned tunga, ned med skuldrene, og pust skikkelig godt ned I magen. Fordi at kroppen trenger masse oksygen for å kjøre de prosessene som skal skje inni magen vår, for de indre organene trenger det. Så jeg bruker å si at lett tyngdekraften virk og bruk den for det den god for. Takk for meg.